Kvelden er kommet, og Gidi og Sarmad dresser seg opp til en tur på byen. I kveld skal de være med Agenda X, ungdomsorganisasjonen til Antirasistisk senter, for å teste om utelivet er for alle, uansett hudfarge. Og vi er jo i hvert fall decent kledd. Vi er kledd som om vi skal ta over byen i kveld. Det er sjelden at vi har aldri blitt stoppet. Uansett så har vi alltid blitt stoppet. Vi går først, og så kommer dere etterpå. Er det greit? Ok. Bare hold litt avstand da.